Brun med et av de mest legendariske bildene i norsk presse, ulykken med 29 svenske skolebarn i Måbydalen. Kan du si noe om hvorfor du tok og hva som skjedde med det bildet, Johan? Jeg var der og gikk frem og tilbake og sånn, og så fikk jeg se den blomsterbuketten på veggen inne i tunnelen, og så med tunnelåpningen utenfor. Og så en siste hilsen fra det norske folk, det var jo, jeg synes jo, ja, det er jo voldsomt at noen kan liksom på vegne av det norske folk si sånn, men likevel. Så for meg så var dette en voldsom opplevelse, og det er jo veldig ofte at du, når du blir liksom så opptatt av sted og sånn, så mister du kanskje de tekniske egenskapene du bør ha for å få et brukbart bilde. Og jeg husker jeg tok masse forskjellige, og så til slutt så endte jeg opp med, ja, jeg må ta det, så i alle fall får den blomsterbuketten og tunnelåpningen. Og jeg håpet jo at en av disse bildene jeg tok der måtte være brukbare. Og det viste seg jo at det var dette med den teksten der som gjorde at dette var liksom noe mer enn bare et knips. Og Dagbladet sto det stort opp. Det husker jeg ikke. Det husker jeg at du gjorde. Og VG hadde jo styremøte på den tiden hvor fotografene skulle gå alt de nærest ulykker, at det gikk an å gjøre det på en poetisk måte. Og pressefotografer i dag sier jo at dette er et av de aller viktigste symbolske bildene i norsk pressefotografi. Tatt av deg, Johan. Det er rørende å se det, er det ikke det? Jo, det er det, og jeg er jo veldig glad for at jeg tok dette. Fordi at jeg hadde følelsen av at dette var ikke noe knips. Men for det at jeg tok så veldig mange bilder der, og så endte det opp med dette ene som det siste. Så jeg har jo vært så heldig, altså. Så heldig, så heldig, så heldig. Men kanskje har du gått på tog, og kanskje har den heller vært fortjent? Det tror vi. Ja, fortjent og fortjent. Men det er jo det som har vært jobben, at du skulle prøve å få til noe som liksom greip folk, da, for å si det på den måten. Og det er opplagt at dette bildet med den teksten og med de blomstene, det ble jo noe mer enn bare et stemningsbilde som illustrerte 29 skolebarns død. Ja. Når en tenker tilbake på livet, så er en veldig glad for at en har tatt noe sånt som dette. For det er veldig mye av det du har tatt som liksom er fort gjort. Fordi at du hadde så liten tid. Og kanskje spesielt i Dagbladet, hvor vi skulle levere bildene 9:30 om morgenen for ting som skjedde tidligere. Så, men det gjorde noe at du trykte ikke på utløseren i utide. Men du ventet heller ikke til at det skulle skje noe, men at du fulgte opp hele tiden.